Lady er en helt ny serie interiørmalinger fra Jotun. Har du inspirasjon? Har Lady resten? Ness Ferghandel og Ness i Kilden har alt du trenger til både båt og hjem. Ness i Kilden og Ness Ferghandel, alltid et bedre tilbud. Kontakt Ness. Jaså, dere sitter og glor. Det er tomflasker igjen her, se på lufta her på TV Rusk. I dag skal vi ha et litt spesielt program. Ikke for det at du må skru av for det. Vi skal snakke om forskjellige ting som vi ikke har snakket om før. Vi skal ha et tema i hans program. Det er både kjærlighet og kjærlighetssorg. Kjærlighetssorg er egentlig litt leit å snakke om, for det skal vi snakke om det. Med meg, Rolf Erknes. Vi skal ha musikk og et filmklipp. Denne gang har vi nemlig fått noen ønsker siden sist, så vi leverer ut de ønskene. Ikke alle i et program går, men vi tar ut noe nå. Og jeg råder også å hente resten av familien din og hive den ned i sofaen og finne en god stilling. Vi har et ønske, Tiffany og Could We Been. Så det var nesten. Jeg klarer det bestandig, men i dag gikk det ikke så bra. Så jeg går og henger den fra meg. Det var Tiffany, som dere så for en stund siden med Could We Been. Grei sang, siden det var en ønskesang. Vi kan ikke ommøblere på ønskesangene. Da får de den sangen de ønsker. Dagens program skal være litt spesielt programmet for det, så det er ikke nødvendig å skru av. For det skal ikke være så spesielt. Som jeg sa. Men vi skal, vet du, også snakke om forskjellige ting i dag. Men vi skal ikke ha det helt ennå.
Men nå skal vi ha en reportasje. Dere husker vi hadde for et par programmer siden. Så hadde vi en reportasje. Det var ganske liten egentlig, så nå kommer en litt større utgave av. En reportasje hvor vi snakker om kjærlighet og kjærlighetssorg. Ganske mange som vil snakke om sånn. I alle fall høre om det. Det er ikke mange som vil oppleve det. Ok, da sitter jeg her på denne fine trappen her, og så skal jeg prøve å få noen intervjuer om kjærlighet og kjærlighetssorg. Greit, nå skal jeg ta et litt intervju. Hva heter du? Helene. Har du hatt kjærlighetssorg? Ja da, mange ganger. Hvordan føles det? Ja, det er leit. Trist. Synes du det? Fortell litt. Fortell deg? Ja. Ja, det er ikke så mye å fortelle. Hva opplevde du? Det var bare at jeg gjorde slutt, så jeg gikk ikke med å grein. Var det kjekt? Å ja da. Greit, og takk med deg. Gå med videre til neste. Da står jeg her på, med disse fine buskene her. Noen står og plager meg, men det går fint. Nå skal jeg se om det er noen som er dumme nok til å ta et lite intervju med meg om kjærlighet og kjærlighetssorg. Kom an. Her har vi noen offer. Har du opplevd kjærlighetssorg? Skjemmes du over det? Nei. Har du opplevd det? Nei, ikke skikkelig. Ikke skikkelig? Hva mener du om det? Vi er ikke dumme nok, det er bare hun. Har du opplevd kjærlighetssorg? Ok, da jeg har funnet meg et nytt offer. Kom her. Hallo, kan jeg få ta et litt intervju med deg? Tydeligvis ikke. Med deg? Ah, her har vi et litt offer. Hva heter du? Litt vanskelig spørsmål, men hva heter du? Nei, takk. Litt for vanskelig, men... Ok, jeg har funnet meg et litt nytt offer her. Hun står her. Se, se. Hallo, kan jeg ta et litt intervju med deg? Ja. Hva heter du? Line. Har du opplevd kjærlighetssorg noen gang? Sikkert det. Hvordan føltes det? Jeg vet ikke, jeg. Ikke så mye. Hæ, betydde gutten ikke noe for deg? Jo, men... Spørt, nei, jeg vet ikke om jeg har. Har du ikke sorget noen gang for å øve en gutt? Jo, det er jeg sikker. Ja, hvordan føles det? Det er ikke så bra. Ja vel, da sier vi takk til deg. Videre til neste. Hva heter du? Jenny. Har du opplevd kjærlighetssorg noen gang? Ja. Hvordan føltes det? Grusom. Kom. Hva heter du? Runar Thorsen. Har du hatt kjærlighetssorg noen gang? Ma. Aldri. Har du hatt kjærlighet noen gang? Ma. Hvordan føles det? Aldri hatt kjærlighet? Sånn passer. Skulle du ønske du hadde hatt det? Ja. Yeah. Bare sånn ja? Ja. Er det noe spesielt ønske? Nei. Hvordan skulle drømmedamer du sette ut? Lyshåret. Ja, lyshåret. Ja, øynene. Hvordan skulle de vært eller noe? Blå. Det er bra. Takk. Kan jeg få ta et litt intervju med deg? Kom. Her har du. Kan vi ta et litt intervju? Tydeligvis ikke. Hva heter dere? Kristine. Jorunn. Har dere hatt kjærlighet noen gang? Hæ? Kjærlighet, har dere hatt det noen gang? Kjærlighet, ja. Det har vi hørt. Hvordan føltes det? Det var varmt i hjerteroten. Kjærlighetssorg da, det har du sikkert hatt. Ja, ikke sammen. Nei, ikke sammen enda, nei. Ikke det? Har du hatt det? Ja, har det gitt. Hvordan føltes det? Det var veldig trist. Jeg var veldig lei meg. Det var den herlige, gode reportasjen. Han ble ikke så lang, men han ble noen minutter. Hør du hva? Hver program, det er en tradisjon at vi har seerkonkurranse for deg der hjemme. Nå venter du på at jeg skal si spørsmålet, men det er ingen spørsmål i dag. Alle kan ringe inn. Det eneste dere behøver å gjøre er å legge igjen navn og telefonnummer på en telefonsvarer. Telefonnummeret er 51552660. Ja, nå skal vi ha en ny musikkvideo. Men der, et ønske igjen, og det er Alice Cooper og Freedom. Freedom to rock, freedom to talk.
Ja, Alice Cooper kan synge hvis han vil. Men han kan av og til ikke også synge. Men som regel kan han synge. Tomflasken er dessverre slutt for i dag. Jeg, Rolf Jerknes, går hjem nå og legger meg. Vært nok i studio. Det begynner å bli kveld, og Tomflasken er det bars om 14 dager. Men TV Rusk er det bars om en uke. Samme tid, samme kanal, samme lokal TV. I Stavanger da. Det er sånn jeg mente det. Ikke noe frekt. Ha det bra. Nei, ikke ha det enda. Du må huske å ringe inn på seriekonkurransen. Ha det bra. Lady er en helt ny serie interiørmalinger fra Jotun. Har du inspirasjon? Har Lady resten? Ness Færghandel og Ness i Kilden har alt du trenger til både båt og hjem. Ness i Kilden og Ness Færghandel, alltid et bedre tilbud. Kontakt Ness. Jaså, dere sitter og glor.
er Daniel, og jeg bor på Sunde og går på Sunde skole. Jeg går i 4. klasse, men skal snart begynne i 5. og jeg er 11 år. Og nå skal Frode fortelle litt om seg selv. Ja, jeg heter Frode Indreide, bor ute på Sunde med Hafrsfjord, går i 4. klasse på Sunde skole, og jeg er også snart begynne i 5. Og nå kan Daniel få lov å si litt. Ja, for vi startet med dette programmet her, for vi vil gjerne ha litt annet hobby. Og som du sier, så har vi kommet i gang. Det programmet her, det handler om vi tar alltid inn gjester, og vi tar... Har konkurranse. Ja, konkurranse, ja. Og noen ganger kan noen danse her. Det kan vi dessverre ikke ha i dag. Og mye annet skjer. Ok. Nå skal vi få inn gjesten vår. Ja. Ok, hei! Så fort du kom fra meg. Vel, vi skal snakke om skolen i dag også. Hva alle synes om skolen. Vel, hva synes du om skolen? Jeg synes det er en ganske grei plass, men av og til så kan det være kjedelig for noen mobber gav til og alt sånt. Vet du, sånn var det når jeg kom hit til skolen, og det var mange som mobba meg. Hva synes du om læreren, eller frøken? Var det lærer eller frøken? Vi har jo en frøken da, og hun er ganske grei, men av og til kan hun være ganske streng også. Ja, og hun har dere i alle timer? Nei, så har vi en som heter Inger Marie i ordfag og kristendom, og så har vi en som heter Britt, noe annet som greier i gym. Ok. Hvilke fag synes du er best i, ja? Helst matte. Hvem synes du er kjedeligast da? Det tror jeg nok er kristendom eller noe sånn kristendom. Ja, jeg får nesten ikke mening noen ting som... Nei, jeg vet det. Det er litt vanskelig å forstå at det er noe da. Vel, da får vi gå over til konkurransen vår, da. Ok. Hvem skrev boken som filmen Ronja Røvedotter er bygd på? Det tror jeg Atle Lindgren. Det var riktig, det. Hvem var agent 007, også kjent som? James Bond. Riktig. Hva er et tresteg? En friidrett. Det er riktig. Hva heter heltene i Døden på Oslo S? Peter er proffen eller noe sånt. Eller proffen, vi kan si det var riktig, det var hesten da. Ja. Hvilket instrument spiller Elton John? Det er piano. Riktig! Hvem er Miss Marple? Miss Martin... Ta verdens peneste dame. Nei, det var en feil. Det er en detektiv. Ja. Hva heter filmen som har navnet på, med bare to bokstaver, hvor det finnes en liten søt skapning fra rommet? E.T. Det er riktig. Hvem stjeler alltid gulrøtter til Elmer Midd? Snøresprett. Det var riktig. Hva heter musikkformen hvor man snakkesynger? Rap. Riktig. Hva heter jenta fra film og teater som har rødt hår og en god sangstemme? Sissel Kyrkjebø. Det var jo feil, du er Annie. Hva heter de tre brødrene Dahl? Roms. Ja. Klaus. Ja, riktig. En til da. Vi skal hjelpe litt da med Kommer du ikke på det? Nei. Ja, okay. 10 minutter. Ja, Brumund er det. Ok, hvem spilte hovedrollen i Rosa Panther-filmerne? Rosa Panther? Christopher Reeve. Ja. Nei, det tok jeg feil i svar. Det var Peter Seller. Ja. Hvem spilte hovedrollen i Superman-filmen da? Christopher Reeve. Ja, og riktig. Hvem prøver alltid Per Ulf å fange? Stempelbein. Ja, Pippi. Stempelbein. Ja, det er. Hvem skulle til Seters for å gjøre seg fete? De tre bukkene brøse. Da ser det ut som du har klart å svare på alle. Har du kapsen, Frode? Ja, da har du vunnet en sånn kaps. Tusen takk. Vær så god. Vær så god.
Ja, for han skal danse i noen program, bare noen partikken, ikke i dette programmet, tror jeg. Vi har ikke helt fått tak i musikken enda, så det blir nok i neste program. Ja, jeg skal danse i disco. Ja. Ok, du kan bare titte her ute av programmet, du. Ja. Ja, da er det... Nå kan vi snakke litt om skolen, hva vi sier sånn det. Ja. Hva synes du var for da? Nei, jeg synes det er veldig kjekt å være der. Ikke alltid når noen plager deg og sånne ting, men ellers er det kjekt. Og vi har kjekke frøkner, og jeg liker best... skal vi se hva... Ja... Hvilke fag jeg liker best? Det var litt vanskelig. Jeg sier engelsk. Engelsk? Ok. Skolen er grei, samme. Og det er litt dumt å ha alle andre plager. Skolen er grei, for der lærer vi. Hadde vi ikke hatt skole, kunne vi ikke lært når vi ble voksne. Har vi ikke lært å ha et program heller? Nei, det er sant. For da kan vi ikke lete eller snakke eller sånt vi gjør. Vel, da får jeg å lære. Det synes jeg er veldig grei. Og mitt beste fag, det er gym. Og mitt verste det er musikk, blokkfløyte, frøken sier at du skal legge følelse i det, men jeg synes ikke det er noe følelse. Bare høres noe plystring. Ja. Ja, og da var det vel kanskje ikke så mye mer å si. Nei, men vi kan bare få si at vi kanskje vi kommer til å lage flere program. Ja. Jeg håper dere ser på oss da. Ja, ok. Det var alt for i dag. Ha det. Skog som ligger et godt stykke her vekk fra, og den heter Ullandheimskogen. Og i den skogen, der er det så kul i, for der må jeg rocke hele veien. Der rocker vi hele dagen og hele nettene. Vi får aldri lov å sove en gang. Og hun sier det at vi skal rocke hele veien, vi får aldri lov å sove. Det eneste mer vi spiser, for da knager berken av trener til frokost. Og da spiser vi lyngemås til middag. Og så koser vi oss litt på kvelden med litt sånn rognebed og sånne kjekke ting. Det er kosen. Men når vi skal rocke, så kommer alle dyra. Da kommer hoggormen, den kommer smygene opp, og bjørnen kommer brommene. Og alle vil høre på rock'n'rollen som vi har å spille for dyra. Og derfor tenkte vi at det var greit å komme til noen mennesker også, og så spille det for dere også. Så derfor skal jeg ta og spille noen rockesanger på Ullandheimskogen i dag. Rock'n'roll! Fiskeball! Det finns så mange mus. Det finns så mange mus. Och det är så jag har.